Ja, vi har på, jeg kan ta første. Jeg har på Nei, jeg vil ta første. Ok, du tar første. Ok, nede i høyre hjørne har vi kongen på haugen, Bennex fra Team Vortex. Han er nå oppe i en 2-win-streak. Bare se hva siden. 2-win-streak? Så du har... Nei, vent, er han 1 eller 2? Han har 1. Jeg er ubrukelig. Nei, shh, se, nå er jeg veldig flink til å rette opp den feilen du gjorde, for det var en sykt grov feil, ikke da. Hvis dere har lyst til at Bendex skal gå opp en 2-0 winstreak i denne King of-dealen, så skriver dere utrop som en vote mellomrom Bendex. Aha. Mens motsatt hjørne har vi... Vent da, jeg skal... Shit, jeg må sjekke om jeg har votinga klar. Nei, du har jo oppdatert votinga. Da fikser det. Sorry, det er veldig mye for meg å fikse alt der. Men det er greit, jeg fikk fikse det. Beklager til hvis det er noen som ser på voten på YouTube, så blir det nok jækla confused. Men vi har øverste venstre. CO Elite sin Zerg-spiller, det er Newhill, spanner seg Grand Zerg. Fantastisk åpning. Ja, de skal jo spille Clone War nå på torsdagen, det kommer vi til å dekke her på S-dokken. Så får med dere det også. De skal spille mot Team Digital Brilliance. Ja, det skal de! Ja. Så du må studere litt der nå da, se hva er det han gjør for noe. Åh, CVC. Det er en morsom matchup det. Så, men det var en litt sånn fiffig åpner fra Newhill. Han gikk liksom full først, men gikk samtidig veldig tidlig gass. Gjorde han ikke. Jeg vet ikke, altså... Han gikk veldig tidlig gass, han gikk gass før han Bemnex, han Bemnex gikk gass før han gikk spawning pool, fra han her første spill. Det virker som Newhill, bare sånn for å sagt det da, Newhill han er veldig glad i pool først. Jaha. I alle matchups. Og det er litt sånn, hvis du gjør samme bild i alle matchups, så blir du veldig komfortabel med det, men CVC er jo et beist av en matchup da, det ligner ikke på noen av de andre matchupsene i hele tatt. Så, jeg vet ikke om han bare foretrykker det, er det rett? Jeg vil påstå at, CVP er mer ulik alle andre matchups. Men det er vel kanskje fordi jeg spiller CVP som en gal mann. Men han Newhill har mer... Han Newhill har liksom 100 gass han ikke har brukt nå, som er litt rart. Og så spiller han creep med Queen og si, som man bruker å gjøre hvis du skal lage mer Queens. Men begge fortsetter å mine gasser da. Hvis speed er veldig likt for begge spillerne. Bailingness kommer ned for Newhill der. Ikke noe Bailingness ned for Mnex riktig enda. Nei. Newhill fikk en god scout. Sin Surglings blant annet. Jeg føler at han Newhill spiller så helt ekstremt safe nå, fordi han går en spine. Han lagde 6 links. Det er liksom... Det er så safe. Men som Mnex, han spiller risky igjen, og... Har lagd... Jeg forstår ikke helt hva han Bemnex prøver å gjøre i det gamet her, i og med at han går roadshoren og pluss en uten å ha et Bailingness, uten å lage som en wall-in, og uten å bygge en Spines eller Extra Queens. Ekstremt grådig. Nå vil det liksom være sånn, at litt... Ja, nå lagger du litt... Ja, og Newhill! Ja, det er han ikke jeg kom for, jeg kan se. Ok, det er mulig å ha internettet mitt. Ingenting skjer. Men, se på det her. Han Newhill, apply pressure. Han Bemnex har veldig mye av ingenting. Han er ikke spilling neste heller. Jeg beklager virkelig til dere som ser på nå. Det ser ut som jeg lagger litt grann her. Det går over etter hvert. Nettet mitt er ikke helt underpresent stabil. Wow! 4 Evo Chamber wall-in her fra Bemnex. Han vil virkelig ikke at det skal komme Surgex igjen. Dårlig wall-in, han kunne gjort det med 3. Ja. Men nå, uff, jeg håper virkelig ikke. Så det blir en gasless, hva er det egentlig dette er? Jeg har aldri sett lignende for Bemnex, jeg mener han magner gas veldig lenge. Så det virker ikke som dette er optimal hvis han skulle gå for Rufus. Jo, det her er, det er ikke optimalt, men det er ganske fin timing han tar å lage seg her. Med, det legger litt. Ja, jeg tror det er jeg som legger, jeg beklager det, det kommer til å gå over etter hvert. Så hadde dette vært et ladder game, så burde det... Jeg skulle skjøpt overlig. Hadde dette vært et ladder game, og dere hadde sett på streamen min, så hadde dere ikke stikket, for jeg hadde raget som bare pokkeren, skal jeg fortelle deg. Det er så frustrerende, men det ser ut som laggen nå til slutt har gitt seg. Og... Ja, fortsatt til laggen. Pluss en... fra Bemnex. En links fra Newhill.
noe som er veldig sånn, det setter han jo i en veldig sånn eller, interessant posisjon i og med at en links mot Roaches er en vanskelig stil å spille, spesielt på denne mappen her med så mange attack paths. Du har liksom, først så har du, kan du sette et kamera på meg, så jeg kan forklare hva for det er vanskelig. Ja, har du gjort det? Først så har du den her plassen du må ha spines, hvis ikke så kan han bare springe opp og drepe deg. Og så er det ikke så langt å springe videre opp hit, og jeg begynner at spines ikke er... Ja, men det skjer noe i fronten her til Bendix. Det ser ut som det kommer et circling attack, men nå begynner det å bli et skummelt antall med roaches sitter på Bendix, så jeg må si det. Og du nevnte det med spines. Du trenger spines. Spines, ja. Spines er, ja, det er liksom sånn... Du skal leve på spines fra det øyeblikket han kan gjøre stygge roach-angrep til du har ultras. Det er liksom, når du har ultras, så trenger du ikke mer spines. Men frem til du har ultras, så trenger du virkelig, virkelig spines. Ja, men det er en liten, hva skal jeg si, det er et lite attack window her fra Bemnex. Det ser ut som han velger å vente på roach speed. Men hvis du har surglings i denne situasjonen her, og du vet det skal komme roaches. Du har dine egne roaches riktig nok, men du har ikke nok. Du ligger litt bak på roach-antallet. Er det noe du kan bruke de surlingsa til annet enn å defende? Kan du prøve å kontra-attacke, for eksempel? Ja, hvis du får kontra-attacke tidlig nok, så er det en veldig god idé. Fordi at hvis han nå hadde hatt links i main til han, på vei til main til han Bemnex, så ville han Bemnex måtte trukke tilbake. Men nå som han Bemnex er kommet mid-map, så kan han ikke bare... Ja, så nå er det liksom sånn, nå er det for sent for han å kontra-attacke. Det toget er godt. Hvis han hadde vært i posisjon med en gang, så kunne han gjort det. Ja, fin plassert spinecrawler her fra Newell kommer til å være veldig effektiv i denne fighten. Og det ser ut som Newell prøver å punch around med surglingser slik at Roachen ikke kan stikke av. Men og vil det være nok? Det vil være nok. Det er visst om han kommer til å klare å holde så lenge han fortsetter og forsterke det her. Og han har blinks. Links er rask. Men samtidig, han har den ekstra roach speed som igjen tillater han å gå fra Roachen til han Newell. Det var en nydelig time av Newell. Han hadde mer enn nok til å defende og han engaget oppe på en ramp. Han fikk konkeven, men Spence sto egentlig i kløfta og bare tok imot all dritten. Ja. Men nå er det sånn at han Newell bare burde... Ja. Hvis han får drone opp tredje basen litt grann, så vil han være i en veldig, veldig god posisjon. Og jeg sjekker han og møste en del roaches bare til sånne enkle skudd. Veldig mye frem og tilbake. Og ja, Defenders og Venters er key her for Newell. Han må vente på litt flere roaches fra en engager. Det er et litt for høyt allmål her for Bendix. Trebassene Bendix er bak dette, så han er ikke all in med dette. Men utrolig mye pressure som kommer ut her fra Bendix. Det ser ut som han trader bra, altså. Ja, han Bendix trader veldig bra, og problemet her for han Newell er at han kan ikke trekke tilbake, fordi at han får lov til han gått berserk i mineral line. Selv om du bare er 6 drones, så er 6 drones en god del å catche up i denne situasjonen. Sånn, det er det du kan catche up med Defender's Advantage, om en så vidt, liksom. Det er det jeg føler da, at Newell må kjøpe seg litt ekstra tid, bare trekke litt hjemover, samle styrkene sine før han engager dette. Jeg føler at han overcommitter litt grann. Men du var veldig heldig fordi at han får liksom, han fikk engager liksom via links mot 4 roaches der i stund. Men nå virker det som om Newell hverken klarer å defende tredje basen sin, eller lage noen roaches. Drunken er ganske så like her, men Newell er helt avhengig av å beholde den trebasen. Det ser ut som Bemnex skjønner at, ok, Newell har rett og slett ingenting her. Går rett inn i natural engager, og vi får ga ut fra Newell. GG, well played. Bemnex tar det der gamet her etter... Jeg vil si det var overraskende at det der var så effektivt, for Newell var forberedt på det.